Yeah, shurika, tu papir i mitt är lagd av diamanter. Det är ganska grå papir, men rävhörde mitt är grovare. Blod sprutar, tripper nog, jag tålare. Hvis jag tränger böppler tar jag tärning från någon rånare. Eller chokolabi är med Gucci. Lager någon tamponger för att virka ändå stålare. Kan inte lova nu, men jag lover att jag aldrig kommer till att laga något som jag inte vill kär. Ska inte ljuga någon gånger, är jag skicklig fär. Men det är inte någonting i förhåll till din kar jag känner. Så nu har han nästan ingen vänner. Fuck han förtjänar det. Jag klickar på han som han gör med kvinnor. Men nok om han. Jeg kjøpte nytt og bil, så jeg chiller om dagen. Jeg har ikke skole lenger, jobber bare chiller som faen. Og ikke minst så får jeg penger, så jeg kan kjøpe mer snacks, så jeg blir feitere. Yeah. Så jeg blir feitere. Jeg lager hva som helst så lenge jeg digger det, det vet du. Stacker opp papiret mitt som Dwight Schrute. Ingen fuck må være original lenger. Burde nesten copy-paste av dritten ut av iTunes. Dra på mye stein for a nice view. I dag var en god dag, det er så ice cream. Kiler ut det fint, vær med noe som er uten av mobilen. Klistra fast sånn som I can. Sånn som Rainbow Six, forced to wipe. Born to shit, forced to wipe. Ingen denner meg som Jonas Gahr Støre i tights. Bare kødda, men jeg holder meg seriøs. Jeg glad for at jeg ikke religiøs. Hvis jeg vil bli omkjært, så gjør jeg det kjær. Jeg har usett i hender, så det blir litt sør. Jeg faller på bakken for blodige knær. Og nå kan jeg lage min egen tro for å bli autoritær. Trenger litt penger fra følgerne mine, så jeg kan få ferie, bolig og skattefri cash for meg kjær. Look, fellas, I asked you nicely. Well, now I'm getting very irritated. For the last time, would you please stay off my freaking grass? Please! Yeah. Jeg sniker opp på biten som en motherfucking tiger. Og nesten like stilig som en S-klasse. Er alltid testfase, ikke kun se, ta det. På tide å grave deg 6 meter ned, jeg henter din spade. Jeg har kommet hit for å tiltale at ingen rapper eller produserer som den talende. Kongen den befaler, jeg har hørt han kanskje kommer. Jeg misforstod det dem sa foran nøtta på perrongen. Jeg ble sjokka for å si det mildt. Jeg fikk noen dråper på meg, så jeg dro hjem og jeg smørte noen såpe på meg. Angrer litt på at jeg ikke bare sleika det av. Kanskje jeg hadde blitt kong en dag. Det hadde vært så jævla fett. Håper Karl Johan er jævla heftig fiberinternett. Jeg skal hjem med en sverre Magnus. Blir så jævla svett i FIFA eller noe annet. Jeg håper at den der skal bli sant. Please. Fuck det drittet der, det gjør jeg faen ikke igjen. For i arbeidslivet tjener man skikkelig spenn. Pluss at det ikke er noen lekser. Ikke noe håp om å få sekser. Bare hvis jeg snakker om noe å drikke til helgen. Jeg viser fingeren til skolesystemet. Fuck hele greia, fordi systemet passer ikke helt for alle folk. Og jeg kan love deg, det passer hvertfall ikke for meg. For hvis du er god på noe, så ikke gjør det gratis. Jeg har alltid syns at det er helt klinkende klart. Å gjøre noe gratis, det er skikkelig rart. Tjener 25 i måneden lett som bare faen. Kjører BMW og Mercedes hele dagen.